Den regulerer seg selv, faktisk. Det blir egentlig samme rutine hele veien. Ja. Det våkner sju, uansett. Nei, det tror jeg bare kjører rett på og satser på at det går likevel. De fleste av oss snur døgnrytmen i lange ferier. Hvis vi ikke justerer den tilbake før vi begynner på jobb, vil vi gjerne merke at vi er trøtt og ute av form de første arbeidsdagene. Juster derfor døgnrytmen tilbake til normal døgnrytme et par dager før første arbeidsdag. Det blir vel en naturlig sånn, tror jeg. Et råd er å kutte alkohol de siste 2-3 døgnene før første arbeidsdag. Fordi det er sånn at selv små mengder alkohol kan redusere søvnkvaliteten. Og for at vi skal være uthvilt når vi begynner på jobb igjen, så er det viktig at søvnkvaliteten er god. Jeg gleder meg egentlig litt. I år så gleder jeg meg veldig, for jeg skal begynne en ny jobb. Styr forventningene og prøv å ikke bruke tid og krefter på å grue deg til å begynne på jobb igjen. Mange som gir råd om ferieslutt fremstiller det å begynne å jobbe igjen som noe negativt og nesten farlig. Men da kan det være viktig å huske på at dette er jobben som du gjorde bra før sommerferien. Og det kan være greit å vite at negative forventninger kan bli selvoppfyllende. Det blir gjerne litt fangstart. Ja. Stig litt gradvis. Alt starter jo opp med en gang, og så dro det seg ganske fort. Det kan være fristende å tenke at det er lurt å ta det rolig de første dagene tilbake på jobb. Men det kan være sånn at det er enda lurere å bare komme i gang så raskt som mulig med de vanlige arbeidsoppgavene. Fordi er man effektiv, vil man oppleve mestring, og da blir jobbstarten bedre. Man får inntrykk av at alle er på en helt super ferie med sol og fine solnedganger. Det er fint at de hadde en flott tur, men det tenker man trenger ikke være så narsisistisk. Man må nyte det man har og kan nyte. Når du er tilbake på jobb, vær tålmodig med kollegaer som forteller om sine kule opplevelser. Forsøk å ikke irritere deg eller bli misunnelig. Det går bare utover deg selv.